Det man ser umiddelbart er jo en familie som fungerer veldig dårlig. Det som lever med alkoholisme, vold, veldig mye skam. Det første stykket Natten er dagens mor, da, om man kan kalle det et slags tenåringsstykke. Det er et stykke med en retning, en fart og en kraft som handler om å bryte ut og gjøre et opprør og ta seg ut av dritten på den andre siden litt, da. I Kaos er nabo med Gud så møter man jo de samme familiemedlemmene 10 år senere. For meg så er det jo også, det er veldig mye poesi i Noréns tekster. Det er klart det er mørkt og dyst uten, det handler om hvordan mennesker har det. Livet er jo både jævlig og fantastisk gøy samtidig.